Hvis vi har en bevegelse av et eller annet mellom to punkter, A og B, så må det som bevege seg over en strekning. Og det er nødt til å ta en viss tid for å komme fram fra A til B. Men det trenger ikke å skje med konstant fart. Det kan godt hende at tingen stopper opp litt her, og så beveger den seg videre. Men vi kan godt være interessert i å finne ut av hva er gjennomsnittsfarten fra den tingen har beveget seg fra A til B. Og gjennomsnittsfarten, det har vi en definisjon for. Og den kan den skrive sånn, gjennomsnittsfarten, V, og så er sånn en strek over, det er totalstrekning delt på totaltid. Og alle de tre størrelsene her, det er konstanter. Og når vi har en sånn en sammenheng, så betyr det at siden vi har et likhetstegn her, så kan vi betrakte det som en ligning. Der hvis vi kjenner to av de konstantene, så kan vi finne den tredje, hvis vi ønsker det. For eksempel så har vi jo at totaltida, det er totalstrekning delt på gjennomsnittshastigheten. Så den kan vi bruke hvis det var totaltida vi ville finne ut av, og vi kjenner strekningen og hastigheten. En annen formel vi kan finne fram til, det er en formel for totalstrekning. Tar jeg den her og ganger på begge sider med V-strek, så får jeg den formelen her. Vi kan nå sette opp en graf for det her. Skal vi se. Hvis jeg tegner en graf som ser sånn ut, så vi har tida på denne vannrette aksen, og strekningen på den loddrette. Vi ser strekningen, der går vi fra A til B, og tida går fra, ja, godt å tenke 0 til ut til hit. Da vil jo totalstrekninga, den vil være avstanden mellom A og B, mens totaltida, det vil være strekninga eller tidsintervallet her nede. Så vi har gjennomsnittsfarten, det er totalstrekninga. Det er forskjellen på y-aksen, delt på totaltida, som er forskjellen på x-aksen, eller t-aksen her da. Og det kjenner vi igjen som stigningstallet til en rett linje. Så hvis vi tenker oss en rett linje her, så vil jo stigningstallet til den rette linja, det vil være gjennomsnittsfarten. Så det vil si at hvis den tingen som beveger seg har gjennomsnittsfart hele tida, så vil denne bevegelsesgrafen se sånn ut, sånn som den røde streken her. Og da kan vi godt tenke oss en funksjon, funksjonen s av t, som er en rett linje, der gjennomsnittshastigheten er stigningstallet på den linja, og der t er variabelen. Så hvis farten er konstant, så er s, eller strekningen, den er proporsjonal med tida. Ja, jeg skrev det litt rart her, men det vil si at vi kan skrive hastighet er lik strekning delt på tid. Og da kan vi si at strekning og tid er variable. Og siden de er variable her, så betyr det at vi kan skrive de som funksjoner av hverandre egentlig. Vi kan jo starte med strekning som en funksjon av tida. Denne her, det var jo den vi hadde her oppe. Og vi ser denne røde funksjonen her, det er den rette linja. Så hvis farten er konstant, så kan vi tenke strekningen som en funksjon av tida, som er en rett linje der farten er stigningstallet på den linja. Men vi kunne også tenke oss at tida var en funksjon av strekningen. I så fall får vi denne funksjonen her, strekning delt på denne konstante hastigheten. Hvis vi visste strekningen,
Eller hvis vi lurte på hvor lang tid det hadde tatt før en gjenstand hadde beveget seg en viss strekning, så kunne vi bruke denne funksjonen. Da vi plotter inn strekningen tingen har beveget seg, delt på den konstante hastigheten, så får vi tida. Ofte i oppgaver så vil du kanskje bruke denne som utgangspunkt hver gang, selv når du skal finne tida, så løser vi hensyn på t. Men en kan bruke den funksjonen her. Det er litt vanskelig kanskje å bli vant til at tida kan være en funksjon av en strekning. Det er en vanesak. Vi kunne godt tenke oss at den tingen som beveger seg, har beveget seg en viss strekning før vi starter klokka. Også når tida er lik null, at vi allerede har beveget oss en viss strekning. Og denne strekningen kan vi kalle for S0. Og i så fall kan vi skrive en annen variant av denne strekningsfunksjonen. Og hvis vi vil, så kan vi godt se på den varianten for t som en funksjon av s, når vi har en viss strekning når tida er lik null. Nå begynner jeg å få lite plass igjen på arket her, men jeg har lyst til å vise en ting til. Hvis vi tenker oss farten som en funksjon av tida, og vi vet at farten er konstant, så vil det jo si at farten, eller funksjonen, grafen til fartsfunksjonen, det må være en vannrett linje. Og hvis vi sier at denne farten, den har vi her, det er konstant, og vi ser at vi holder denne farten ut til det tidspunktet her, så ser vi at strekningen, det er fart ganger tid. Det kan vi tenke på som arealet av et rektangel, der tid og fart er lengder på sidene. Det er veldig abstrakt å tenke sånn, men vi kan se det her. Her har vi grafen til farta. Farta er konstant, det vil si at grafen til farta er en horisontal linje. Og vi ser at vi starter kanskje ved t lik 0, så går vi ut hit. Og vi vet at strekningen, det er fart ganger tid. Her har vi fart som sidelengden på denne rektangelet. Og her har vi tida som den lengden på den andre sida. Det vil si at vi har et areal her. Og arealet, det er strekningen. Det her er litt rart kanskje, men det viser seg å være nyttig i noen tilfeller å vite om det her.